Hei og velkommen. Nå skal vi snakke om betinget sannsynlighet og vise et eksempel. Mitt navn er Bård Inge Pettersen, og my man er Per Christian Rekdal. Så vi skal se på et eksempel hvor vi har et nytt produkt fra Coca-Cola i Norge. Og de planlegger lansering av et nytt produkt de kaller for Lady Cola. De er svært spent på hvilken respons markedet gir, og de velger å gjøre en markedsundersøkelse. Og der spør de tilfeldig valgte personer og hvorvidt de er villige til å kjøpe Lady Cola eller ikke. Spesielt så er de interessert i sannsynligheten for at Lady Cola kjøpes gitt at det er kvinne. Ligger vel kanskje ordet lady, så de er ute etter å finne ut dette. Og de har en form for klassifisering av kundene sine etter følgende kriterier. Først så er det om de kjøper eller ikke kjøper. Da er det B eller B not. B betyr villig til å kjøpe, altså from buy. Og B not er da kunden ikke villig til å kjøpe. Så dette her er bare label eller symbol for ting. Kjønn, K for kvinne og M for mann. Så det var da to forskjellige dimensjoner som vi spør etter. Så det er i prinsippet to spørsmål. Vi definerer nå følgende eksperiment. Så vi trekker en tilfeldig kunde og spør hvorvidt de er interessert i å kjøpe Lady Cola. Så vi kan se på dette her som en sånn sekvens, nemlig kjønn, første spørsmål, og da har vi to muligheter. Det er mann eller kvinne, og etter det så er det buy. Og de får samme spørsmålet. Ikke by, men buy. Si buy for at det heter B da. Og da kan han svare med B eller B not. Og det er B eller B not her. Okay. Så vi kan se på dette her som en sekvensiell et sekvensielt eksperiment hvor vi får en viss info tidlig. Ja, det er ikke her infoen er, men her er det info i løpet av eksperimentet, nemlig om vi har en mann eller en kvinne. Ja, så vi har jo fire utvalg da. Her er jo utvalg MB. Her er utvalg MB not. Her er utvalg KB. Og her er utvalg KB not, altså by not. Og dette her kalles gjerne, og det husker vi fra tidligere, at dette her kalles et sannsynlighetstre da, eller et beslutningstre. Kjært barn har mange navn. Beslutningstre. Ok. Så vi er jo da interessert i å finne ut, hvis vi har en kvinne, hva er jo da interessert i å kjøpe eller ikke? Hva er sannsynligheten for det? Så da må vi definere noen interessante begivenheter. Nemlig begivenheten K, dersom den spurte personen er en kvinne. Den begivenheten B, dersom den spurte personen vil kjøpe Lady Cola. Og snittet mellom dem, dersom vi spør en kvinne og hun vil kjøpe Lady Cola. Vi husker jo det at betinget sannsynlighet er bygd opp av disse størrelsene her. Så vi husker jo det at P av K gitt B, altså begivenheten at vi har en kvinne, nei, omvendt, at vi har at noen kjøper gitt at det er kvinne, den er jo da P, B og kvinne deler på P, B. Og her ser du at det er akkurat disse begivenhetene her vi trenger. La oss se videre. Dette her var en spørreundersøkelse, og her kommer tallene. Og her ser dere at dette er da B nedover der, og dette er da B not, denne er K,
Og denne er K-notta, eller mandag, kan vi si. Så her har vi da begivenhetene. Første spørsmål. Hva er sannsynligheten for at en kvinne spørres, det vil si PK? PK. Men husk at det egentlig det snakker om her er eksperimentell sannsynlighet. Men vi, når vi har sånne data, så gjør vi antakelse om at den er lik tilnærmet nok, da. Lik sannsynlighet. Sant? Så vi antar at den eksperimentelle, altså at vi antar at 100, at 60, vi har gjort 66, vi har spurt 66, totalt 66 tilfeldige personer, og vi antar at det er godt nok til at vi kan si at den eksperimentelle sannsynligheten er lik den virkelige sannsynligheten. Det er selvfølgelig ikke riktig, fordi at vi skal egentlig gjøre det uendelig, men vi antar som regel det når vi har en tabell med data. Ok, så hva er sannsynligheten for at en kvinne spørres? Så vi skal finne altså P av K. Og det vi egentlig nå skal finne, det er da F av K. For vi sier jo at de to er like. Og det vet vi, det er N av K deler på N. Da må vi finne hvor N, K er N, og så må vi finne N. N er 66, det er totalt antall forsøk. Og husk at nå har vi ikke begynt å snakke om noe betinget. Dette her er hele spørreundersøkelsen, 66. Så må vi finne NK. NK er antall ganger vi spurte en kvinne. Og hvis vi går langs den raden her, så ser vi det at totalt antall vi spurte en kvinne, det er 34. Så det er 34. Så da fant vi det svaret. Sånn, da fortsetter vi videre med neste oppgave, men i skriv her oppe hva jeg fikk fra oppgave A, for det trenger kanskje videre. La oss se på neste spørsmål. Hva er sannsynligheten for at personen er villig til å kjøpe Lady Cola, det vil si sannsynligheten av over buy, eller kjøpe. Vi husker at buy, det var her. Her var buy not, sant? Her var kvinne, og her var kvinne not. Her var N, og her var N kvinne. Igjen så er det den eksperimentelle sannsynligheten vi egentlig er ute etter. Så vi skriver F av B, som er da lik. Og nå må vi finne ut hvor, ja det vet vi, det er N av B. Antall by, delt på antall forsøk, altså 66. By er nedover her, og her er da totalt antall by. Nemlig både kvinner og menn, så det blir 36. Så det er 36 delt på 66. Så da fant vi det svaret. Så her gjelder det egentlig å bare lese av korrekt fra datatabellen. Ja, da har vi tatt med oss disse to her. Det neste vi er ute etter nå, det er snittet. Altså, villig til å kjøpe Lady Cola, og at personen er en kvinne. Da må vi kunne identifisere hvor mange ganger vi har spurt i det tilfellet. Vi husker at by er her, er nedover der. Og kvinne, det er bort, kvinne er bortover her. Og her ser du at det er i den øverste cella der at de er sammenfallende. Så hvis vi nå definerer PB, snitt K, er da lik F av B snitt K, ikke sant? Fordi vi antar at de er lik. Og så må vi da N B snitt K dele på N. N er fremdeles 66. Men nå er da N B snitt K, det er 21. Så vi får 21 66 del. Yes, da er vi i nærheten av å regne ut det vi ønsker, nemlig den betingede sannsynligheten for at noen kjøper, gitt at det var en kvinne. Så, i oppgave D skal vi regne ut sannsynligheten for at personen er villig til å kjøpe Lady Cola, dersom vi vet at vi spør en kvinne, altså sannsynligheten av begivenheten by, altså B, gitt at vi har spurt en K for kvinner.
Og klue her er det at her skal vi da bruke formelen for å regne ut betinget sannsynlighet. Så først så skal vi da ta B snitt K, og så skal vi dele på sannsynligheten av K, som er da gitt ved 21 66 del, dele på PK, som er 34 66 del. Og husk nå da at det vi egentlig har her, dette her er jo da F av B snitt K, og dette her er egentlig F av K. Og her ser dere akkurat det vi gjorde i beviset på videoen før, nemlig at totale antallet deles på deler på teller og nevner. Så da får vi 21 34 del, som er sannsynligheten for at personen er villig til å kjøpe Lady Cola dersom vi spør